Halløysen. Jeg har smørt kuben min med silikonspray, så den går mye fortere som du ser. Og jeg har tenkt å ta tida på det, og jeg tok tida i stad. Og det ble 1.56, men jeg vet ikke hva som skjedde, den bare slettet seg selv. Og jeg har brukt mye tid på det. Klar, ferdig, gå! Ja, enda bedre tid. 1.52. Jeg skjønte ikke det. Fordi jeg gjorde det sånn, så jeg bare... Fordi jeg visste at det var stort. Jeg skulle egentlig gjøre det laget nå. Oi. Jeg tror det heter sånn der last layer skip eller noe sånt. Da går det liksom mye fortere. 1.52. Og så brukte jeg 1 sekund på å liksom tenke, så da ble det egentlig kanskje 1.51. Som er jo enda bedre. Så dere som vil ha bevis, vær så god. Det var dagens episode. Kepling!